God dag, god dag. God dagen. Hyggelig å være her. Velkommen. Veldig hyggelig å ha deg her. Du, hva er det egentlig som skjer på den plassen vi er på nå? Nå er vi på Infinitums hovedanlegg, som ligger like utenfor Lillestrøm. Det som skjer her, det er jo egentlig en følge av det du gjør i butikken. Men det som da fysisk skjer, er at vi tar inn flaskene, og så sorterer vi ut farveflasker og klare og lysblå flasker. De går til plastgjenvinning, og så sorterer vi ut boksene. De går til aluminiumsresirkulering, og det gjør vi da hos Hydro i Holmestrand. Hvorfor er det egentlig at vi panter? Hva er det vi ønsker å få ut av det? Det vi ønsker å få ut er jo, først så har vi jo pant på emballasjen, og det sikrer at folk har et økonomisk insentiv til å gå og levere det tilbake i butikken. Vi ønsker å få inn materialet, så all plasten og aluminiumen, det kan vi bruke om og om og om igjen. Og når vi gjør det, så sparer vi masse ressurser. Vi lager jo plast av olje. Hvis vi tar og gjenvinner den plastflaska, så trenger vi ikke å bruke ny olje. Og det samme med aluminium. Vi tar ut ressurser av moder jord. Kan vi da gjenvinne den, så trenger vi ikke å ta ut så mye. Og det er kjempeviktig at vi bruker disse materialene på nytt om og om igjen. Er det mange som benytter seg av det pantsystemet som vi har i Norge? Når vi spør folk, så sier 99% at de panter. Men vi ser jo, vi får inn ca. 90% av flaskene og boksene. Vi får doble panten da? Ja, nå doblet vi den i 2018. Da ble den justert opp. Og det er artig da økte jo pantegraden, det vil si hvor mye som kom levert inn i pantautomaten, den økte med 5 prosentpoeng. Og det er et par interessante ting. Du som er sportsmann, vet du hvem som er flinkest til å pante? Nei, jeg vet ikke. Men er det sportsfolk, eller? Nei, de er dårligst. Å nei! Men det er middelaldrende menn som drikker øl. Så der ligger vi opp på 4-95% av ølboksene pantes. Mens energidrikk, som drikkes av unge folk, før vi la om panten, så hadde vi 76% innsamling av de boksene. Men det som er interessant når vi da justerte panten, det er at den har gått opp med 10 prosentpoeng. At det er min generasjon som er dårligast på pante, det nekter jeg, tror jeg. Vi gjør den nye generasjonen, vi gjør den grønne generasjonen. Ja, det er riktig. Men tallet er, de lyver ikke. Men den kunnskapen er jo den vi ønsker å bruke da, for å se hvordan kan vi motivere nettopp unge folk til å gjøre det. Da jeg tenker meg selv av og til i å kanskje være bortskjent å ta ting litt for gitt da. Og at vi på en måte ser på naturen som bare noe som er der for å plise oss. Men at vi glemmer at det er noe som noen skal ta over senere. Jeg tror du er inne på noe der. Fordi vi har levd godt en lang periode nå. Vi har hatt det veldig bra. Det er grunnen til at vi ønsker å ha et samarbeid med deg. Det er å finne ut hvordan kan vi jobbe med akkurat disse målgruppene. Hvordan skal vi treffe unge folk? Hvordan skal vi få opp det engasjementet? For det trenger vi virkelig. Det er kjempeviktig å få på plass. Vi skal ha inn alle flasker og bokser. Karsten, hvorfor har du egentlig valgt å samarbeide med oss? Det føltes for meg egentlig veldig naturlig. Jeg synes at det er et grønt skift som er på vei nå, som jeg liker veldig godt. Og som idrettsutøver så får jeg anledninger til å fronte mange forskjellige ting. Og jeg føler jo at det er et ansvar til å fronte de tingene som gagner fellesskapet også. Da. Og at jeg har lyst til å være med og sende et positivt signal. Og der føler jeg at Infinitum treffer meg egentlig rett i hjertet. At det med panting og det med å låne og gi tilbake naturen i samme forfatning som man fant den, det er noe jeg ønsker å bidra til. Og håper at flere unge folk også henger seg på. Men så kommer jo det store spørsmålet. Er det slik at alt som vi resirkulerer blir til nye flasker eller nye bokser? Alt vi samler inn kunne blitt til nye flasker og nye bokser. Men vi har en stor utfordring med plast. Det er laget av olje. Når oljeprisen går ned, så er det billigere å kjøpe ny plast enn å bruke resirkulert plast. Så det er en stor utfordring. Så i dag så er det ca. 20% av de flaskene som vi samler inn kommer tilbake til nye flasker i Norge. Og så blir det spredt litt tynt utover i Europa, for det materialet vi selger det går både til Sverige og Tyskland. Og da kommer det ut i markeder som ikke har pantsystem. Så da får plasten vi har samlet inn ett liv til i beste fall. Vi skulle gjerne hatt det til å gå rundt mange, mange ganger. Men er målet til Infinitum at vi ikke skal måtte bruke mer olje og andre typer ikke fornybare ressurser til å lage flasker i fremtiden? Vi må se på hele verdikjeden, og jo flere ganger vi kan bruke plasten, jo mindre olje trenger vi. Og det tenker vi er viktig, for det første blir vi mange flere mennesker på den planeten, så må vi søke for å bruke materialene våre på en mer effektiv måte.
liksom den diskusjonen, hvordan er det vi kan jobbe da for å motivere folk til å levere den siste flaska, den tiende flaska, eller den tiende boksen. Og det er den her, hvordan kan du motivere deg, hvordan er det du får til det, liksom, hva er det som driver deg til det? Den har jeg lyst til å lære om, for å finne ut hvordan skal vi få folk til å få den drivkraften når det gjelder pante. Jeg tror at det som motiverer meg mest er å se framgangen egentlig. Mantraet i vårt treningsarbeid er jo utvikling, sant? Vi vil alltid prøve å bli enda litt bedre. Og det er egentlig litt kult, fordi du har jo synergier til det her med panting. Sant? Selv om vi i Norge er best, så mener jeg at vi alltid kan være bedre. Jeg merker når jeg for eksempel er i utlandet og har kjøpt der, for eksempel en plastflaske, og der er det ingen plast du kan gjøre av den. Du kjenner litt på at det er nesten unaturlig å kaste den i søpla. Noe det burde være, sant? Vi har snakket litt om det, Karsten, og det er at i dag så panter man 90%. 10%, vet du hvor mye det er av totalen? Kan du tørre å gjette på hvor mye det er? 10% som ikke pantes. Hvis jeg kastet ut 5 millioner, 10 millioner. 130 millioner som ikke pantes. Vi bruker 1,3 milliarder flasker og bokser i året i Norge. Så 5,5 millioner nordmenn, vi drikker fra 1,3 milliarder flasker og bokser. 10%, 130 millioner, kommer ikke tilbake i panteautomaten. Men nå var det nok som datt inn her, for nå driver jeg og tenker sånn, okay, det er de eldste som panter mest, ja. Og de yngste er de dårligste. Mm. Og for eksempel, da, hvis jeg samler opp flaskene mine før jeg panter dem. Mm. Altså, jeg gleder meg til å kjøpe automater der jeg kan lempe inn 100 flasker på en gang, og så ordner det seg selv. Ja. Så vi stiller jo også litt krav til teknologien. Da. Er det noe som kommer i fremtiden som gjør at det vil bli lettere for oss? Det gjør det nå. Så det er helt nyeste automatene. Da kan du tømme søppelpose oppi, og så leser den. Det er kommet. Det er rått, da. Det er rått. Det vil jeg ha. Ja. Så nå er det noen butikk som har fått det, og det ser vi. Så i Lillestrøm her er det en Coop-butikk. De har kjøpt den nye automaten, og de har økt omsetningen, for nå kommer alle til den butikken for å pante. Hvordan hadde det vært for deg hvis du hadde levert på 90%? Hvordan hadde det gått? Nei, altså hvis jeg skulle prestere på 90%, så tror jeg at det hadde gått rimelig dårlig. Jeg mener jo at man alltid må gi 100% hvis man har sjansen. Hvis ikke, så kaster man vekk potensialet. Jeg er kjempespent. Jeg virkelig ser hvordan vi kan utvikle det her samarbeidet, og se hvordan vi skal få til den løftet fra 90 til 100%. Og så liker jeg at vi snudde noe til å handle om at det handler om prestasjon. Da, sant? Altså, det handler om prestasjon, det handler om å maksimere ytelse og sånn. Og det er jo noe av det mest spennende man kan drive med. Sant? Altså, hvor god kan vi mennesker bli, uansett hva det måtte være? Ja. Og det er lett å bli god, men det er fryktelig vanskelig å bli kjempegod eller verdensmester. Og jeg tror vi kan lære mye om måten dere og du jobber på for at du skal få nye rekorder. For vi skal også ha nye rekorder.